Vi er vel kommet på 13. juli. Helt ut av tellingen ved dag 6. Windbound, da gjør vi sånn her. Ute så er det, ja, med sola, hun varmer litt, men så en spettkald vind. 11-12 grader, men det er 6 til natta. Så jeg skal padle i natt, så tror jeg med stillongs. Men når vi da legger windbound, så kan man jo koke kaffe. Det er viktig. Så ikke minst jobbe med kart. Og jeg har plukket ut med et par rutebeskrivelser som sier litt om den stryk, og så ikke minst etappelengder, eller hvor lang tid du skal bruke på de ulike delene. Så jeg har jo elk, eller de lekene jeg er på nå, og så er det elk, og så er det 3 deler på telene. Så nå har jeg lagt en plan, og jeg gikk inn bak skjemaet. Jeg tippet elk 12-14 dager, alt etter vær og vind. Så nå ser du planen nå, bruker 2 dager på diamant. Så blir det en uke på elk, bruker god tid på det. Der er det noen bæringer innimellom. Blir det i hvert fall en kort etappe helt til enden av elk, ned med Granite Falls. Det er en portasje, så jeg tror jeg camper både før og etter portasjen. Nyter livet der, fiske. Appertelene har jeg satt av 7 dager, cirka. Kanskje blir mer også. Stoppe på de her Hornby Point og flere. Så nå hører vi vind, ja. Men det har ikke roet seg, nei. Det står på, ja, fra stille til faen sånn det blir. Det er til 8-10 sekundmeter i kastet. Så blir det 7 dager på Middeltelån. Og så har jeg lagt inn 10 dager på The Lakes, og så 3 siste innsjøen på 18 mil. Da må du gjøre 22 kilometer per dag. Med at du har 2 dager, du kan legge windbound der da. Jeg har lagt inn. Hvis du har 10 dager, padler 8 og legger 2 i ro. Jeg har lagt inn 2 i sikkerhetsmargen. Og så har jeg lagt inn 2,5 dag på slutten. Der blir rolig avslutning. Det er jo en lang svift. Det går veldig fort da, de 8-9 miler. Kan gjøres på en dag, men jeg velger å legge inn 2,5 dag. Da har jeg plukket den, i tilfelle det blir mer vær. Men vi får se på Lakes. Hvis værmeldingen klarer å vise da, stabile forhold, så kan jeg vurdere å kutte ned, men så mye erfaring nå, det vil alltid blåse her. Ja, da er klokka blir snart 9:30. Jeg har ventet i 24 timer på været. Vi kom ned hit her i går ettermiddag, god tid, fikk prøvd å fiske, 0 fisk å få. Tenkte vi at, håper på at dagen kan gi ikke så mye vind, men dessverre værmeldingen har stemt. Først nå har det begynt å løye, dreid litt med vestlig, nordvest-vest da. Så jeg skal prøve. Vi får se, det er Finnmarkssommer. Pluss, ja, nå 9-10. 3 sekundmeter vind. Skal løye mot natta. Longs er på. Utstyret er klart til pakking. Målet er å klare en 11-12 kilometer. Så har jeg det samme i morgen, og så har jeg for morgen meldt 4,5 sekundmeter nordvestlig. Man går langs land, og da er jeg klar for elk, mer elv da, mindre vann fra tirsdag av. Men først må jeg pakke.
Campsite kommer 3,5 kilometer på en time i går. Det var det jeg klarte med vind. Nå spørs det. Jeg skal padle 1 kilometer i motvind. Samme øya. Andre siden. Jeg skal dit. Nå er vind løye i kveld igjen. Jeg har innsett at det kan bli onsdag før jeg kommer og er ferdig med en diamant. Oppskrift. Fiskeskinn med fiskebiter, fiskesporn, et chili, hvit pepper og godt med salt. Stekt i olje. As you see in the conditions on the lake here, it's very okay to paddle. Now it's 5 to 6 meters per second. We got white caps, but the main problem was gusts, and they went up from 8 meters per second, 10 meters per second, and sometimes either more. And those was a huge problem because the wind changes from north to northwest in just a few seconds and back to north again. So you didn't know if the wind will turn you around. So that's the best, to make a campsite, eat some fish, and wait for the wind to calm down.
Yes. Det vanskelig å se. Jeg kommer derfra. Det kryssing på ca. 2,5 kilometer. Kom vinduet, værvinduet omsider, og har meldt 3,5 sekundmeter vind. Så det skal mye vind det blir i tillegg der, for den stod og banket på frisk bris, liten kuling hele dag. Det ser ut som 2 værsystemer som møttes. Du ser, mot øst der så var det meldt litt østlig vind, for østlig vær. Det ser ut som det skyver litt på nord- og nordvesten. Så det stillet av veldig. Så jeg klarte den passeringen å krysse over her på 5-26 minutter. Det 5 km i timen det. Jeg er fornøyd. Jeg spiser bra med fisk, så jeg er god og klar. Så det var det verste. Komme så opp hit på de lange kryssingene, og så er det ikke stille det kommer lenger oppover, for da kan jeg gå langs land, stort sett. Det er bare sånn kilometerkryssing, 1 stykk. Vi får krysse fingrene for en rolig natt, for jeg har tenkt å fortsette å padle. Du ser, du kan se da med det lille kameraet, men rett fram, dit skal jeg. Jeg må bare holde venstre først. Opp dit en par mil. Jeg skal en litt hoderøkt på. Klokka 1:30. Startet 1:30. Hatt en hastighet på rundt 4,5 km i timen når jeg padlet. Hatt en småpauser. Klart å gjennomta hele strekka som var tenkt for å unngå mer windbound, altså vindfast. Nå er det svagt medvind ut landa stykket, og så skal vi jo dreie til sånn, men da får kan jeg gå langs land hele veien, så på det. Så vinden var ikke kraftig, men det var mer som sank. Og det var temperaturen. Jeg tror faen ikke mer enn 2 grader. Og jeg er så jævla kald på fingrene. Og kald i kroppen. Som jeg har ull på meg. Når jeg padlet så kjente jeg at det gikk akkurat.
Men nå fingrene funker ikke. Så nå må jeg få fylt vannflaska, så kom jeg i soveposen. Og så kartmappa hadde åpnet seg litt på slutten og blitt våt, så nå må jeg tørke litt. Men ikke lov i kveld. Mye hurtigcamp. Men det var fint da. Jeg har jo faen ikke følelse i fingrene, vet du. Jeg vil ikke trykke på, eller? Jeg skal bare slå av hodelykta. Det gikk ikke. Det er kaldt.
dag. Takk for sist. Beklager. Exit, jeg vant. Mens jeg kikker på det her, når du får de kveldene som det her, stilner av, du får insektene fram, du får høre fuglene, så våkner du til livet, men jeg sto her nå, og ser rundt meg, det er så vidt land, det er bare vann, og man er så utrolig langt unna folk. Nå vet jeg at det er noen andre de gutta boys kommer opp her på Stars og Hanbury, men det er langt dit. Og da tenkte jeg, fy søren, hvor langt unna folk er nå. Ja, søkketa. Her blir villmarksfølelse, altså. Du blir veldig liten, men så veldig stort da. Vekta riktig fokus fremover når du oppdager at shit, ikke trå feil, altså.